Midt på dagen. Og hjertelig velkommen skal du være til Midt på dagen. Nok en dag her i Mjøndalen i kalde omgivelser, men vi priser Gud for det. Det minus 10, og ja, det har vært et litt puddersnøfall, og det veldig koselig. Nå vi i vinteren. Og ikke bare det, men vi i adventstiden, dere. Og advent, det betyr jo som kjent å vente. Det kommer av å vente på en frelser, og det gjør vi. Vi venter på å feire vår frelser og mester og Herre Jesus Kristus. Han som døde på korset, han ble 33 år gammel og døde på korset, så dere, julaften en herlig tid, advent en herlig tid, derav denne lilla genseren. Og nå det jo lov til, må det være, å spille julesanger og spise litt pepperkaker. Jeg kjøpte en pepperkakeboks her om dagen, og alle pepperkakene i den pepperkakeboksen har pepperkakemenn som har ett ben. Så dette må jo være ære til deg som har fått amputert et ben. Men i alle fall, du høyt aktet og høyt elsket og like mye verdt i gutteriket. Dere, vi har en kjempefin dag foran oss. Jeg skal guide dere gjennom fra klokka 12 til 2 med julesanger, som sagt. Og jeg håper vi kan kose oss med litt kaffe og pepperkaker og litt clementiner sammen. Og ja, jeg vet ikke om dere kan se det, men jeg har også tatt med meg et lilla adventslys. Ja, og så skal vi jo ha gjester da. Ikke i studio, men vi skal til Israel. Vår første gjest heter Rebecca Green. Hun har vært med oss her før. Hun skal fortelle hvordan det oppleves å være i Israel nå. Hun kommunikasjonsrådgiver i det israelske firma Lev Haolam. Og for de som fulgte sendingen på fredag i forrige uke, så viste jeg frem en del av disse produktene til Lev Haolam. De sender ut forundringspakker over hele landet med organiske varer fra Samaria og Judea. Hermetikk, holdt jeg på å si, keramikk lager de, og det nybyggerne som står for det. Sminke, organisk sminke, krydder, du kan få dadler, olivenolje. Det veldig mye gode varer i disse produktene, og organisk, som sagt. Og Rivki Green, eller Rebecca Green, jeg skal tolke henne, og vi skal stille spørsmålet hvordan det går, og hvordan det å leve i Israel i disse tider. Hun har gjort aliyah fra Sør-Afrika, så hun ja, har utvandret derfra og kommet hjem, og det blir spennende å få høre fra Israel. Vi prøver å holde tema Israel varmt her i Midt på dagen. Det så mye urettferdighet som foregår, det så mye antisemitisme som blomstrer. Vi må nødt til å vise en annen side av saken, og vi må vise at vi støtter jødene, Guds folk. Tenk dere at Jesus, nedstammet av Davids ett, han jøde, og jødene Guds utvalgte folk, derfor det vel kanskje også at vi ser den krigen på alle mulige plan, både i den åndelige verden og i nyhetsbildet og i det hele tatt. Det var også en støttekonsert i Gamle Losjen i Oslo på onsdag, og hvis jeg rekker det litt senere, så skal jeg få vise noen bilder derfra. Det var en fantastisk opplevelse å være med på. Støttekonserten var altså for Israel, og det var høyt fokus på å bringe gislene hjem. Dere, vi skal også snakke med en skjønn dame som heter Janne Skuland. Hun har gitt ut en herlig sang. Den å se på Spotify. Den skal vi høre litt senere, og vi skal høre hennes fortelling og beretning om hvordan hun ble låtskriver. I tillegg så skal vi snakke med en evangelist som heter Gunnar Rokseth. Han med sitt team ute på gatene hver fredag ettermiddag kveld, altså fra klokka 17:30 det vel, til 19:30. Og de skal ut og evangelisere i kveld igjen i Oslo. Så dere, vær velsignet og bare kos dere med disse menneskene som vi skal høre både historiene fra og engasjementet til.
I tillegg så har jeg så heldig å ha med meg Steinar Harila. Han skulle som kjent med et reisefølge gjøre en tur til Israel. Den var det 10. eller 11. oktober, men på grunn av terror mot Israel så ble denne turen avlyst. Vi skal høre om hvordan det har gått der på kant, og også høre fra en tur de nylig har kommet hjem fra, og det var i Russland. Så vi har veldig mye spennende i vente, og ja, dere kan bare nyte denne dagen sammen med meg. Fredag altså, første fredag i advent, vi kan vel si det på den måten. Vi er lilla, og vi bare priser Herren. Og med det så spiller vi vår første sang, Ufortjent, av Philadelphia Lovsang. Vær så god, hør på denne. Det var Ufortjent, det, en herlig lovsang fra Philadelphia Bibelskole, altså. Dere, vi har en quiz også som vi skal holde gående, og denne gangen så stiller jeg spørsmålet: hva het Abrahams kone som han giftet seg med etter Sara? Dere kjenner Abraham og Sara, fortellingen i Bibelen, Abraham og Sarai. Og ja, da når Sara gikk bort, så giftet Abraham seg på nytt. Så jeg er altså ute etter navnet hennes. Og vet du svaret på det, så kan du være med i trekningen av denne flotte boken. Den bortkomne datteren av Amy Lee Camp. Dette er en herlig kvinne fra Texas. Skal vi se, jeg lurer på om vi får opp hjemmesiden på nettet for dere som ser på TV. Og der ser vi Amy Camp, altså en flott ung kvinne. Jeg sier ung, ja. Hun er nok på min alder. Hun, der hvor det står, vår visjon er Jesus, vår sak er mennesker, vårt oppdrag er kjærlighet, helbredelse er en gave fra Gud. Amy frekventerer altså i kristne menigheter i Norge og forkynner Guds ord, som etterfølges av mirakler, under og tegn. Så det er kjempespennende med henne. Hun har vært masse i Norge de siste årene. Og til og med forordet til denne boken er skrevet av vår alles kjære programleder, medarbeider, Astrid Weber Gilein Laurens. Så dere, her forteller Amy sin historie. Og ja, jeg skal kort lese om henne da. Amy Lee Camp er nå en kjent forkynner, forfatter, bibellærer og musiker. Hun er lidenskapelig fylt av sitt kall fra Gud til å øse utover hele jorden Guds kjærlighet og nåde. Løsemakt har hun også, men hun er opptatt av å øse utover hele jorden Guds kjærlighet og nåde. Amy ønsker å bruke sine gaver og sin erfaring til å fortrenge fortvilelsens mørke og bringe Jesu lys inn til alle mennesker, så de i sannhet kan oppleve at hans kjærlighet og fred er en gave også til dem. Når Jesus får møte dem, vil det berøre dem slik at de skynder seg hjem til Gud. Fars åpne armer. Dette, dere, er en fantastisk enkel ofte det beste, sier min tidligere kollega Terje Kingsrud. 117 sider. Yes. Lettlest, kort fortalt. Amy Lee Camp, dere, altså en herlig kvinne som forkynner Guds ord og kjærlighet. Og så vet dere svaret. Hva het Abrahams kone som han giftet seg med etter Sara? Send til 2210 og bli med i trekningen. Send altså da svaret og navnet ditt og adressa di. Dere, vi skal ha en ny sang, og denne gangen er det vår alles kjære Joshua Aaron, en jødisk artist som også har gjort Aliyah, som bor i Israel. Og han har laget en sang, en versjon av denne Because He Lives, altså Min Jesus lever. Min Jesus lever, altså Because He Lives, I Can Face Tomorrow. Så den skal vi høre nå, og like etterpå så er vi tilbake med Rivki Green fra Israel. Vær så god, hør på den. Because He Lives. Yes, da er vi klare for dagens første gjest. Rivki Green, can you hear me? I can, hi love. Hi. Rivki, I just want to say you are so welcome, and I am so sorry also for what you and your people are going through in Israel right now. Jeg bare sier til Rivki at hun er hjertelig velkommen inn i dette programmet. Vi skal snakke med henne, og at vi beklager det de går igjennom i Israel akkurat nå.
Thank you so much, love. And okay, just shortly, you just have to introduce yourself, Rifki. Rifki skal introdusere seg selv. Hi everybody, I'm so happy to be with you. My Hei, name is Rifki. Hei alle sammen, jeg så glad for å være sammen med dere. Jeg heter Rifki. I'm talking to you from Judea in Israel, 20 minutes south of Jerusalem. Jeg taler til dere fra Judea i 20 minutter unna Jerusalem. It's a beautiful day in the Holy Land today, and it's hard to imagine that we're facing a terrible evil enemy. Det en vakker dag i det hellige land, og det helt forferdelig å tenke etter at vi står overfor en forferdelig fiende. So it's especially nice for me to be with friends who love Israel. Så det spesielt fint for meg å være sammen med venner som elsker Israel. Yes, Rifki, we have spoken before. Vi har snakket sammen før. You made Aliyah from South Africa, right? Du har gjort Aliyah fra Sør-Afrika. Yes, I was born in South Africa and I lived also in the United States for about 24 years before I returned home to the Holy Land, to the land of Israel. Jeg var født i Sør-Afrika og bodde i Amerika og, i 24 år før jeg kom hjem til staten Israel, til det hellige land. Yeah. Amazing. And you work for a company, and that is why I've had the honor to speak with you before, because you work for a company called Lev Haolam. I just want to show the viewers the website. So du jobber for et firma som heter Lev Haolam, og det et firma som holder til i Judea og Samaria, i hjertelandet da, av Israel, og de produserer organiske varer, altså sminke, krydder, parfyme, hudpleieprodukter, olivenolje, vin, hva det måtte være. So, we are just, here we see the website, her ser vi jo denne hjemmesiden, og vi har hatt gleden av å vise frem veldig mange av produktene til Lev Haolam, det gjorde vi forrige fredag. Og dette handler da om forundringspakker som blir sendt over hele verden. Og vi ønsker jo å støtte Israel i en tid som denne. So Rifki, I just had to like show the viewers a little bit about Lev Haolam and the boxes, and the work that you do. But before we talk a little bit more about that, I just want to ask you how do you cope? Hvordan holder du ut? How do you cope in Israel today? That's a very interesting question. Det et veldig interessant spørsmål. We all feel stress every day, but we really feel connected to Hashem, to God, to the Creator, and we really have an incredible sense of unity that is strengthening us in Israel at the moment. Så vi känner på stress hver dag, men vi känner också på en enhet och en tro på Gud skaparen vår. And in a time of war, like this, and it's been several terror attacks also after this 7th of October massacre. How do you come together? Altså, det har vært også ulike terrorhandlinger etter dette fra 7. oktober. Hvordan kommer dere sammen? It's also a lot of bombing that's continuously going on. How do you get together? How do you stay united? Hvordan holder dere samlet? First of all, everywhere you go in Israel, you will see our beautiful flags flying. Først og fremst, hvor du enn i Israel, så ser du de vakre israelske flaggene vaier.
And it gives you a feeling of pride and strength and hope when you see the flag. Og du får en følelse av stolthet og styrke og håp når du ser flagget. In addition to that, on the sides of the highways, on the sides of the streets, near shopping centers, there are signs that say, Am Israel Chai, which means the nation of Israel lives. Wow. Så også på alle motorveier og overalt så står det skilter som på hebraisk da, der hvor det står direkte oversatt, Israel lever. So everywhere you go, you're reminded of the unity. Many of us in Israel are in touch with one another and with other groups on WhatsApp. So all day you get encouraging messages. Så overalt hvor du ferdes I Israel, så kjenner du på denne enheten. Og vi holder kontakten spesielt på WhatsApp, og det viktig for oss. Many Israelis are volunteering. My best friend cooks Shabbat meals for soldiers every single week. Og mange av oss da, vi jobber frivillig. Jeg har en venninne som lager Shabbat måltid for israelerne hver eneste uke. Some people help to volunteer with the survivors from October the 7th, helping them to feel safer. Og det flere som jobber med direkte inn mot de overlevende av den 7. oktober-massakeren, og jobber for at de tar vare på dem, sånn at de skal føle, kjenne seg tryggere. So each one does what they can. Så alle gjør vi hva vi kan. And this gives us a feeling that we're in this together. We're each doing something to help the country and to help the people. Og det gir oss denne følelsen av at vi står sammen. Og at vi hver dag gjør noe som samlende for folket og for å hjelpe folket. So this is how we have a sense of unity every single day. På den måten så kjenner vi på enhet hver eneste dag. Wow. And Rilke... Yeah. Your family is okay. They are safe. Din familie I trygghet. De trygg. So I'm in Israel alone. So my family are my friends and my colleagues. Jeg alene her I Israel, så min familie det mine venner og mine kollegaer. And thank God everybody is safe so far. Og takk Gud, alle de trygge så langt. Good. At Lev Ha'olam, we have three of our teammates who are serving in the army. Two of them are in Gaza at the moment. So we worry about them and pray for them every single day, many times during the day. Så av disse medarbeiderne I Lev Ha'olam, så det tre stykker som I militæret, og to av de tjenestegjør I Gaza, og vi ber for de flere ganger om dagen. It definitely live every morning when I wake up. The first thing that comes into my mind are the people who are serving in Gaza, the soldiers and the hostages. And many times during the day and also before I go to sleep at night. Så det første jeg gjør når jeg står opp om morgenen, det å kjenne på og be for tankene, og tankene og bønnene mine går til disse soldatene som tjener I Gaza, og det jo også det siste jeg gjør før jeg legger meg på kvelden. So it's definitely something that we all feel all the time. There's a lot of worry for the people that we love, the people we care about, and our beautiful country. Så det, vi kjenner hele tiden på en bekymring over de, vårt vakre land, de folkene vi glad I og elsker. When I speak with Yosef, who works with Lev Ha'olam, he's with a combat unit, he always tells me, Rifki, we're strong, we know
that this enemy is an evil enemy, and we trust in God, and we're going to do what we need to do to protect our house and to protect our people. Så når jeg snakker med Josef, som I frontlinjen, så forteller han meg hver dag at vi sterke, vi ved godt mot, og vi gjør alt det vi kan. Vi stoler på Gud, og vi beskytter landet vårt, og denne fienden vi står overfor en ond fiende. It's very strong, veldig sterkt for meg å høre når hun forteller både det fra frontlinjen og også at at bekymringen stor I Israel. It's strong. It just grasps me that because I've never experienced war myself, and it's very unimaginable but I just like you say, Rivki, I just get the sense of unity, and that in the times of trouble, by the grace of God, we get united, and the love is very tangible. At yeah. I tid der hvor man opplever trange tider, vanskelige tider, forfølgelse, så kommer man sammen, og denne kjærligheten mellom mennesker, the love between people, arises mm-hmm. in a way. The love between the people is like, and also we have heard that before this terror of the 7th of October, we heard about the political landscape in Israel that was a little bit divided, that had conflicts, and how is that now? Jeg må bare oversette at det politiske, rett før denne massakeren, så gikk det rykter om at det var litt delt på den politiske siden. Hvordan det politiske landskapet nå? The thing that is amazing is all of that has fallen away. Suddenly you realize that we need one another, we love one another, and all of the things that divided us before don't matter anymore. What matters is that we protect one another, that we protect our children, that we bring our hostages home. So Israel just suddenly looked at it and said, that's not important. This is important, and the focus now is on what matters. Det som har skjedd nå helt fantastisk. Det som delte oss før, det bare forsvant, og vi har nå innsett at vi trenger hverandre, og det som delte oss før betyr ikke noe lenger. Vi erfarer at vi trenger hverandre, vi elsker hverandre, og det som viktig for oss at vi står sammen og får gislene hjem. That is amazing. It is. You know, I think that the older generation, my grandparents, who my grandfather fought in the Second World War, they understood why they were fighting. And I think it's the same in Israel right now. We understand why we're fighting. It's very clear. And I think that helps everybody because you know where the focus needs to be. And you know that ultimately, the only place that we can put our trust is in Hashem, is in God. Så det helt tydelig nå at vi kommer sammen fordi at vi vet hvorfor vi kjemper for dette, og vi vet hva vi kjemper for. Sånn som vår besteforeldregenerasjon, min bestefar kjempet I 2. verdenskrig, og de også visste hvorfor de kjempet for det de gjorde. Og det helt tydelig at vi har en vi kan stole på, og det å sette vår lit til Gud. Mm-hmm. I think for all of us at Lev Ha'olam, what keeps us feeling strong is the fact that the work we're doing helps to strengthen the land of Israel. It helps people who right now need our help more than ever before. So it gives us a lot of power and a lot of energy to come into work every day to do everything that we can to help the people that need it.
Så det som hjelper oss og styrker oss I bedriften Lev Haulam, vi kjenner på at det viktig det arbeidet vi gjør. Vi får en kraft og en energi til å gå på jobb hver dag, fordi vi vet at vi gjør en forskjell for folk, og spesielt nå I disse tider. Yes, that is so true. And also, tell us shortly about the settlers of Judea and Samaria, like just some short stories about these people that produce items that you are selling worldwide. Vil du bare fortelle litt kort om disse menneskene som lager disse nybyggerne, da, nyboerne til landet, som lager disse tingene som dere selger I disse forundringsboksene boksene over hele verden. Please. I'll start, Liv, by sharing a story with you about a family, the Lachman family, and they own a company called Aragot. Så jeg vil dele kort om en familie som heter Lachman, og de driver et firma som heter Aragot. Their business is in the south of Israel, near the Gaza border. Deres bedrift I nærheten av Gaza, rett og slett grensen der sånn, sør I landet. So they told us on October the 7th, they woke up to the sound of sirens and to the sound of a lot of gunfire. Så de fortalte oss at de våknet opp 7. oktober til sirener og skuddveksling. Esther and her 6 children ran and they hid inside their house, and her husband stood up and he went outside the house to join his community to help fight back against the attack. Så Esther og hennes 6 barn, de løp I skjul, men mannen hennes, han reiste ut for å kjempe med de andre. Their community is called Shuva, and it was right in the middle of where the attack was taking place. Så I det området der hvor de bor, så heter det Shuva, og det midt I området der hvor hovedangrepet foregikk. By really the grace of God, nobody in their community was murdered because it was Shabbat and they had locked the gate and the terrorists didn't understand how to unlock the gate to come inside. Og ved Guds nåde så kom de ikke inn I disse boligene I Shuva, for det var Shabbat og de hadde låst porten og disse terroristene fikk ikke opp porten og forstod ikke hvordan de skulle åpne den. So immediately following the attack, the entire community of Shuva has evacuated and they are now internal refugees inside Israel. Så på grunn av dette angrepet da, så har alle innbyggerne I dette området Shuva, de har blitt evakuert og de på en måte flyktninger nå inne I Israel. So their factory had to close immediately and they have 40 employees that rely on Aragot for their living so that they can have income to support their families. Så de måtte stenge bedriften umiddelbart. Og de driver jo med sminke og andre produkter, og de har 40 ansatte, og de måtte stenge bedriften umiddelbart. Og dette de 40 ansatte har jo også familier som de forsørger gjennom å være ansatt der sånn I Aragot. So they are really in a difficult position. They're trying to save their business because they want that when the war is over, there'll be something that everybody can return to continue building their lives again. Så de har jo prøvd å redde bedriften, fordi de ønsker at når krigen over, så skal de komme tilbake til en bedrift igjen, sånn at de kan bygge opp landet sine igjen, altså livet sine igjen. So we knew that they needed immediate help and we placed a very big order with them, over 8,000 items, and we said, just see whatever you have in stock, please send it to us. We will buy whatever you have. Så vi visste at de kom til å slite, og det vi gjorde da her på hovedbasen, det at vi bestilte en stor mengde varer, over 1000 enheter fra de, for å
for å kjøpe varene fra de, for å få sendt de utenlandske nok så fort, sånn at de kunne få noe inntekt. So this for them has been really a godsend, a big help to them to continue running their business. Og det var jo naturligvis Gud, som om Gud hadde sendt det, fordi det hjalp de å kunne fortsette å holde denne fabrikken eller forsyningslinjen eller denne oppe da, at ikke de måtte legge ned fabrikken. Mm. We have another business that we work with called Farbari. It's in Ashkelon. Og så har vi en annen business som vi jobber med, som heter som ligger i Ashkelon, som heter Barbari. So Ashkelon has been under constant rocket fire every single day, all day long, shooting rockets from Gaza towards the city of Ashkelon. Og Ashkelon er jo det hardt rammeste området. De er under konstant bombardering av raketter mot, ja, rettet mot Ashkelon. They in fact had a missile that landed right next to their factory and damaged their factory, and thank God nobody was injured or killed. Det ble skutt en missil fra Gaza-stripen også, rett ved fabrikken deres, og ved et Guds lykke så var det ingen som ble drept. So we knew we had to help them in any way that we could, and we did the same thing. We called up Ilan. He was just saying goodbye to his son, who was going into the army, and we placed a big order with them. Så vi visste at vi måtte stille opp for dem og hjelpe dem, og vi plasserte en stor ordre hos dem. Og jeg snakket med Elom, og hans sønn var også på vei ut til krigen, og, men dette gjorde at de også fikk en stor ordre inn. So, we're doing what we can to support people. Everybody who works with Lev Ha'olam, they don't want charity. They want to be able to work. They want to be able to create things. They want to be able to share their gifts with the world. Alle som knyttet til og jobber med Lev Ha'olam, de ønsker å være med og skape ting. De ønsker å bidra til verden. De vil ikke ta imot veldedighet. De vil være med og fortsette å jobbe. We have a lady that we work with in Samaria, in Itamar. Her name is Batya Erdstein. She makes beautiful ceramics. Så har vi en kvinne som jobber i Samaria, og hun jobber vi sammen med, og hun lager vakker keramikk. And they were in a very dangerous position because they did not have the security that they needed for their very remote community. Og de var veldig utsatt, for de hadde ikke den tryggheten og sikkerheten de trengte der hvor de bodde. So they reached to us at Lev Ha'olam to see if we could help, and we were able to help them purchase a drone for security, an infrared drone that can fly at night. Wow. Så de kontaktet oss, og vi hjalp dem med å gå til innkjøp av en infrarød drone som kunne være der og bidra til beskyttelse av området. We have also had a phenomenal campaign at Lev Ha'olam to deliver sandwiches to our soldiers. Vi har også hatt en fantastisk kampanje I vårt firma Lev Ha'olam, der vi har laget sandwiches, altså baguetter eller brødstykker da, til soldatene. And this has allowed a small restaurant in Jerusalem in the Machane Yehuda Shuk to stay open instead of closing during the war. Og dette har gjort sånn at en liten restaurant og kunne holde åpent I stedet for å stenge under krigen altså, I nærheten av Jerusalem. Wow. It makes us happy. We're bringing joy. We delivered over 2,000 sandwiches and we're helping a small business that otherwise would have not been able to survive the war. Og på denne måten så hjelper vi en liten business som på uansett ikke hadde klart å overleve I løpet av krigen, og vi fikk lov til å få lov til å komme med bestillinger og lage 2,000 sandwicher eller brødmatpakker da.
Wow. It's so encouraging. Wow. It's so encouraging, Rivki, to hear how you are managing, how you are coping, how you are working hard under these non-human circumstances that we as Norwegians, we can't even imagine. But to get a glimpse of and an insight into how you guys are taking care of one another, it really strengthens us too. And it's just lovely to hear the unity and the trust in God. And I just want to translate a little bit to the viewers. And shortly we have to say bye-bye. But it's just, it's amazing what you guys are doing. It's really amazing. I honor you. And I just want to bless you in the name of Yeshua. Jeg bare roser henne for det det jødiske folket får til I denne krigstiden, og dette firma Lev Haolam, hvordan de strekker en hjelpende hånd ut til de nybyggerne som de vet driver disse små businessene, foretaka, for å overleve, og hvordan de klar over hvordan de rett og slett har både fått bomber mot seg og I tillegg må kanskje stenge fabrikker der hvor mange blir lidende for dette handler jo om foreldre, menn blant annet og kvinner som forsørger familiene sine og de trenger arbeid og de ønsker å stå på og arbeide. Og jeg bare ønsker å velsigne Rivki Green. I just want to bless you and I am so thankful that you stayed with us today a little bit. I know it's Shabbat and you guys are breaking your bread and coming together and we love you. I just want to send a lot of love and encouragement and blessings and prayers for us here in this company, TV Vision Norway. We are speaking the truth up against every, what can I say, anti-Semitic news that's coming into our country by the media, the mainstream media. We are another channel that provides the truth to come out, the truth of Israel, the truth of the Bible, and the truth of what is going on, really going on. And we just want to say that we are together with you in this, both our prayers and also our finances. Thank you, Liv. If I could just say to you and to everybody who's part of your community and your channel, we really love you. And we feel your prayers, we feel your support, and it means the world to us. And we are, you know what? In spite of the darkness, we are a strong community of people who love Israel together, and our unity in Israel, you are part of it. You are 100% part of it, and we feel that you're with us. So as you have blessed us, we bless you. Thank you so much. Okay, and I just want to thank you for now, and thank you so much, Rivki Green. Takk, hjertelig takk, Rivki Green, at du kunne være med oss her I dag på midt på dagen. Og jeg bare oppsummerte med å si at vi her I Visjon Norge og I, ja, spesielt I Visjon Norge, vi står på muren for å få ut sannheten. På tross av alt antisemitisme som pågår, nyhetskanalene TV2 og NRK som viser kun en side av saken, så forsøker vi å tale Guds sak, tale jødenes sak, Israels sak og hva Bibelen sier om dette landet. Jeg håper dere fikk med dere dette intervjuet, selv om det foregikk på engelsk og det ble en del setninger, men ja, jeg håper dere ble velsignet. Fortsetter å velsigne Israel med deres bønner og på den måten dere måtte gjøre. Vi skal ha en ny sang, og så vi tilbake med Janne Skuland. Så vær så god, hør på denne sangen. Oh, come, oh, ye faithful, we adore thee. Dette altså en julesang. Vær så god. Ja, det var en herlig sang, det av Travis Ryan. Og fra en sanger til en annen. Dette vår egen norske. Hjertelig velkommen til deg, Janne Skuland. Tusen takk. Du, Janne. Ja, dette her har jeg ventet på. Og Janne Skuland, altså vi her har jo en herlig tilknytning til en annen Skuland, som du kanskje kjenner litt. Ja, stemmer det. Har vel en svoger der inne? Ja, Jon Åge, altså vår alle kjære medarbeider og kollega.
Nå ikke han programleder akkurat nå I midt på dagen, men han har det vært gøy å stå med, så det familiært for deg. Og Janne, Janne Skuland, dette jo et navn som, som skal bli bedre kjent. Og hvem du, Janne? Ja, hvem jeg? Ja, jeg Janne fra Østfold, som nå bor på Kolbotn, gift med Kåre, har 4 barn, og jeg en jente, føler jeg fortsatt, som veldig glad I å synge. Så der har du meg. Så flott, så herlig. Og, og det med sang, Janne, har du alltid sunget? Det, det tror jeg faktisk. Jeg har synget helt siden jeg var liten. Jeg har det. Mm, veldig glad å synge. Og hva har du gått I da? Har du gått I kor? Har du vært solist? Har du vært lovsangsleder? Ja, egentlig alt det du sa der. Har nok synget litt solo fra jeg var liten. Var med noe som het King's Kids I Ungdom I Oppdrag. Da var det det første stedet jeg sang alene, tror jeg. Og så har det vært kor, ja, og det har vært kirkesammenheng for lovsangsleder også. Mm. Forskjellig. Veldig herlig, og jeg har jo hatt æren og gleden av å høre deg flere ganger, og tenkte, denne stjerna vil jeg høre mer av, og derav midt på dagen intervjuet her da. Det som jeg vet at både så skal dere ha julekonsert I morgen, men jeg må jo spørre deg, Janne, dere har, du, har gitt ut en, du har gitt ut et par sanger du nå på Spotify. Ja, altså jeg har gitt ut en sang nå I våres, og så tidligere så har jeg gitt ut en CD, da det var CD-er, vet du, men det mange år siden. Så det nyeste en sang som ligger på Spotify, ja. Mm. Og hva det som har skjedd I ditt liv I og med at du har ny utgivelse nå, og I tillegg skriver masse fantastiske låter? Fortell. Tusen takk. Du, det jo altså sånn at jeg har et lite vitnesbyrd knyttet til dette her. Jeg hadde en periode som ble litt mørk, og det var veldig nytt for meg. Jeg har egentlig hatt det veldig, veldig fint opp igjennom, og det jo mye å være takknemlig for. Men litt sånn snikende, for det skjer jo gjerne ikke over natta, men så ble det ganske mørkt og ganske tungt. Egentlig tyngre enn de fleste rundt meg forstod, og jeg forstod det vel ikke selv heller. Og da ropte jeg til Gud, jeg ba til Gud om at han skulle vise meg veien videre, hva jeg skulle gjøre med alt det her, alt det som ble vanskelig og som knøt seg liksom skikkelig inni meg da. Og på et tidspunkt så opplevde jeg at jeg fikk et veldig tydelig svar, jeg fikk flere bekreftelser på en og samme dag, og da satte jeg meg ned og skrev en tekst som heter Papirfly, og det var fordi at jeg så for meg et papirfly som kom liksom flyvende mot meg som et bønnesvar, veldig tydelig. Med en klar beskjed, liksom. Og da skrev jeg ned den teksten, og lagde en melodi til den. Og det den sangen som kom ut da, I mai. Mm, papirfly. Wow, så spennende, og den skal vi ha gleden av å høre etter samtalen med deg. Men Janne, det jo... det rart, det så rart det som skjer, altså. Det mye vi ikke forstår. Og ut av denne mørke perioden, altså, så blir det da I ditt hjerte og ditt hode, så blir det lastet ned en del tekster. Hvordan tolker du det, holdt jeg på å si? Det, tenker du at det var Guds vilje at du skulle oppleve mørke? Eller hvordan gir dette mening for deg? Ja, jeg tror aldri Gud vil at vi skal oppleve mørke, egentlig. Men jeg vet at han kan gjøre noe godt ut av det som har blitt mørkt. Han kan alltid vende noe om til noe godt. Og for meg så ble det sånn at de tekstene virkelig ramlet ned, som du sa, som en nedlasting nesten. Det har jeg aldri opplevd før. Jeg har liksom alltid hatt lyst til å skrive sanger, liksom tatt meg litt sammen, prøvd å skrive sanger. Men denne gangen så kom det bare til meg på natta og morgenen og når som helst. Bare masse tekster som jeg skrev ned. Og det ble kanskje litt terapi også på en måte. Da fikk ut veldig mye gjennom tekstene. Og så fant jeg ut etter hvert at dette må jeg nesten gjøre noe med. Jeg kan ikke bare ha alt det her på mobilen min. Jeg må gjøre noe med det. Og det var da jeg gikk til skrittet og gi ut den første sangen. Da. Så forhåpentligvis så blir det flere. Veldig flott, og det vi veldig glad for også. Og, du en sånn kunstnersjel, eller har du en praktisk jobb? Jeg vel kanskje litt kunstnersjel, og har faktisk en ganske praktisk jobb også. Jeg ikke en som bare kan sitte bak en skjerm, jeg må treffe mennesker, det må jeg. Jeg veldig sosial, så jeg må gjerne få brukt litt av det kreative, det vil jeg helst. Mm.
Veldig bra, veldig bra. Du, dere skal ha, nå sier jeg dere, fordi det du og din gitarist, kanskje, Alexander, som skal ha julekonsert i morgen den dag, fortell. Ja, takk for det. Ja, jeg har vært så heldig i denne prosessen at jeg har fått tak i en gitarist som veldig flink til å spille, og som ikke bare spiller, men han har hjulpet meg litt med arrangementer og sånn. Og siden vi har fått en knippe sanger nå, så tenkte vi må gjøre noe med det da. Så da har vi rett og slett selv bare invitert til en julekonsert i Markus kirke i morgen kveld på Sankthanshaugen. Og det en gratis konsert bare for at vi har bare lyst til å spille dette for noen. Vi har jo øvd så mye i stua at vi må la noen flere høre det. Så det egentlig planen, så vi gleder oss veldig til det. Så herlig, og jeg skulle så gjerne vært der, men jeg må gjøre noe annet. Men Markus kirke på Sankthanshaugen, altså det samme kirke som Jesus Revolution, eller Jesus Church heter det, Stefan Anne Kristiansen. Det på Sankthanshaugen. Og adress, eller tidspunkt kan vi jo ta først. Ja, tidspunktet klokka 7. Ja. Og gratis, det må jo være en veldig sånn koselig førjulstemning. Skal dere synge julesanger også, eller det bare egenkomponerte? Nei, der har vi en god blanding da. Vi har plukket ut noen kjente låter som vi coverer, og så har vi faktisk lagd 3 julesanger selv, og så blir det noen av de litt mer vanlige av de vi har laget. Så det blir en sånn liten kombinasjon der, med litt pepperkaker og kaffe og sånn, så vi håper at det blir veldig koselig da. Så utrolig hyggelig. Altså gratis, dere skulle nesten tatt inngangspenger, men da får dere jo et lite sånn, da får dere sondert terrenget litt, så kan dere se hvordan dere kan gjøre det i fremtiden. Ja, vi må bare begynne et sted, tenkte vi. Så da begynner vi der, så får vi se. Kanskje det blir mer. og hva slags sjanger disse låtene som du lager, eller dere lager? Ja, det litt sånn, litt popaktig med litt jazzinspirert preg. Ja. Litt sånn koselig, som jeg sier. Veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Altså, mine damer og herrer, Janne Skuland, og vi kan jo ta med Alexander etternavnet. Ålberg. Veldig flott. Og han den flinke gitaristen, og Janne Skuland du låtskriveren, men det godt å være to noen ganger, det ikke det? Jo, det veldig fint. Jeg ikke så veldig god på å sette på gode akkorder, men han har funnet ut en veldig god måte der å adde det, til det jeg lager. Så vi har en ganske god kombo der, synes jeg. Så det spennende. Så gøy. Så til dere som befinner dere i Oslo og Main, vil jeg si, på Østlandet, Tønsberg, Skien, hvor det måtte være Drammen, Mjøndalen, så det altså en gratis konsert i Markus kirke i Oslo på Sankthanshaugen i morgen den dag klokken 19 på kvelden. Og da får dere høre Janne Skuland, akkompanjert av Alexander og på gitar. Altså. Og det veldig fantastisk akustikk også i den kirken, vet jeg. Ja, det det. Så der får dere litt hjelp fra veggene også. Men Janne, vi skal nå høre den herlige Papirfly. Vil du si noen avsluttende ord til våre seere og lyttere? Ja, det kan jeg gjerne. Det jo en påminner om at bønn fungerer. Og selv om det tar tid noen ganger, det jo ikke alltid vi ser hvordan papirflyet lander, ikke sant, når det kommer. Det kan liksom fly alle veier, men til slutt så kommer det, og det lander der det skal. Så fortsett å be, fordi bønn fungerer. Flott, for en herlig appell der. Hjertelig, hjertelig tusen takk, Janne Skuland, for at du ble med oss og beriket vår sending på Midt på dagen her. Takk skal du ha. Tusen takk for at jeg fikk komme. Så flott, dere. Altid gøy å fremvise nye fremadstormende mennesker som står på muren for Guds rike på ulike måter og med sine talenter. Da skal vi høre denne flotte sangen av Janne Skuland, Papirfly. Vær så god. Det var en herlig låt av Janne Skuland der, Papirfly. Og jeg helt sikker på at vi får høre mer fra denne vakre dama og vakre sjelen, for dette melodiøs visesang, vil jeg si, men også med et snev av Guds rike i seg, og det det som så gøy. Det så mange mennesker med så mange talenter, og disse fremvises for mennesker, og det gaver gitt av Herren,
Så på så mange måter så kan man nå mennesker. Og dette bringer meg videre til dagens neste gjest. Hjertelig velkommen til deg, Gunnar Rokseth. Takk for det. Du, Gunnar, du er jo en fyr som elsker Jesus og som står på muren for å fremme hans rike. Og det med evangelisering, det ligger deg nært til brystet. Du må fortelle litt opptakten, hvem du er og hvordan dette med evangelisering, hvorfor ble dette viktig for deg? Ja, hvem jeg er, navnet har du jo sagt, og ja, jeg har vært... Frelst ganske lenge, siden jeg var 17 år. Da ble jeg ledet i frelsesbønn. Vi var en gjeng ungdommer som var hjemme hos Dagny og Kåre Isaksen. Begge er hjemme hos Gud nå. Men da frelsesinnbydelsen kom, så var det bare å rekke hånden i været og be frelsesbønn. Og det var snakk om veldig fokus på synd, omvendelse fra syndene, fra våre synder, fra mine synder. Og så er det sånn at det som skjedde der den kvelden, etter at jeg tok imot Jesus, ventet meg om og tok imot Jesus, det ble livsforvandlende for meg, og har fulgt meg hele livet. Så jeg er gift og har voksne barn, og men så er det den brannen som ble lagt i mitt hjerte den gangen, den har aldri sluppet tak, og i omtrent en 10-årsperiode så har jeg holdt på med evangelisering. Og det er jo da gateevangelisering. Og det er det som ligger meg veldig på hjertet, å nå ut til alle dem som enda ikke har hørt. Og det er jo slik at Norge sies, av mange i alle fall, å være et kristent land. Det er vel en sannhet med modifikasjoner, kan vi si. Norge har i alle fall vært det. Men vi har en kristen arv, en tusenårig arv, som er i ferd med langsomt, eller også i store deler av landet ganske raskt, det er litt begge deler da, å forvitre, med mindre vi gjør noe med saken. Og det er derfor jeg kjenner, sammen med de som jeg virker sammen med, at vi må ut og fortelle de gode nyhetene til folk som, og de som enda ikke har hørt. Og sannheten er, at det er veldig mange ute som ikke har hørt evangeliet. Jeg har hørt liksom om kristendom, de tror de har et forhold til det, men veldig mange, de vet ikke hva evangeliet går ut på. Nei, nettopp. Så herlig å høre. Så en 10-årsperiode, wow. Altså Gunnar, hvordan foregår denne evangeliseringen i dag? Nei, det er sånn at vi går ut på gaten. Vi har som regel stand, vi har bord og vi har telt uten vegger. Så alle kan se at det vi deler ut og gir, det er gratis. Og det skriver vi på plakater. Gratis skriver vi på alle fire sider. Og folk liker det som er gratis, så da er det en del som kommer bort og lurer på hva det er som er gratis. For det er ikke så veldig mye som er gratis i vår tid, vi må betale i dyre dommer, men evangeliet, som jo er de gode nyhetene, er helt gratis, og det forteller vi folk om. Med stor frimodighet gjør vi det, til alle som kommer bort, og vi deler også ut traktater til forbipasserende, og mange tar imot, en del tar ikke imot, sånn vil det alltid være, noen har ikke tid, og andre tenker kanskje at nei, det er en eller annen form for reklame, jeg er ikke interessert, det kan være politisk budskap, tenker de, og så videre. Men vi deler alle som vil ta imot. Og så vi står på ulike steder rundt omkring i Oslos by og forteller da, deler de gode nyhetene med folk. Så vi gjør det egentlig ganske enkelt, men vi forbereder oss så godt vi kan gjennom masse bønn, og så er det en del praktisk arbeid rundt det. Og vi gjør det med stor frimodighet og med stor glede. Fordi å dele de gode nyhetene i en mørk verden, det gir virkelig mening.
Veldig herlig, og det veldig godt for oss å vite, som ikke alltid med og evangeliserer på gata, så det veldig viktig, og det godt å vite at det finnes noen. Og deres team, Gunnar Rokseth, dere tverrkirkelig, og det er jo faktisk ganske mange som møter opp der hver fredag. Det 10, 12, 14, 16, altså jeg har sett, dere en stor gjeng, stor flott gjeng. Det stemmer det. Det har vært økende gjennom lang tid. Altså, det jo en liste med navn, så jeg sender da ut informasjon til alle og inviterer til organisering. Og det vi har det foreløpig en gang i uken. Jeg har også tanker om å øke på når vi kommer utover over vinteren og ut på våren. Så får vi se, fordi at budskapet må ut, men det riktig det. I høst så var vi 14-15, og jeg kom litt ut av tellingen, så jeg tror faktisk at jeg ganske sikker på at vi var 16-17 stykk på det aller meste. Og så har det drabbet litt av nå som har blitt ganske kaldt, men det ikke verre enn at vi har vært litt jevnt på 10 stykker de siste 2-3 fredagene. Og det synes jeg ganske bra, at det er kaldt å stå ute, helt stille liksom. Og dele de gode nyhetene, men det noe med at den brannen vi har i hjertene gjør at vi blir varme selv om det kaldt. Ja, for det var egentlig mitt neste spørsmål. Det jo, det nærmer seg jo, i dag var det i hvert fall -10 der hvor jeg bor, og eller enda kaldere, men som du sier, det brenner i hjertet, da brenner det også i kroppen, men Gunnar, dette med evangelisering. Altså, hva med din vanlige jobb? Jobber du ved siden av, eller hvordan ligger det an? Nei, nå det slik at for en tid tilbake så valgte jeg å si opp jobben min, og kjente at jeg skulle gå ut som evangelist, for jeg har jo hatt evangelisten i meg lenge, og som sagt, jeg har holdt på med dette 10 år, men det har jo vært da på deltid. Veldig mye på fritiden, men nå det i prinsippet på heltid. Så det klart at det å være evangelist, det kan vi lese om i skriften, det jo egentlig et mangfoldig arbeid. Og det klart at det å gå ut på gaten, det jo, da føler jeg at jeg får nærkontakt med hva jeg tror på. Når jeg blir utfordret i form av spørsmål, utfordret på å gå ut når kroppen sier nei, kjøttet ikke alltid velvillig. Vi kjenner jo til denne historien, og Paulus snakker om det, men ånden villig. Så vi har jo en kamp, og vi kjenner på det, at vi må gjøre det som Herren vil at vi skal gjøre, og derfor så går vi ut. Så det jo dette evangeliseringsarbeidet og planleggingsarbeidet som en del av det. Vi må ha tillatelse fra grunneier, og vi må ha tillatelse fra politi, og vi må ha tillatelse fra bydelsoverlegen med tanke på lyd, og ha alt det formelle i orden. Det egentlig ganske greit, for da blir vi frie til å gjøre det vi vil, og det vi kjenner at vi skal gjøre. Men i tillegg så jeg med som utgiver av en avis som heter Tro og Håp, og det også en del av evangeliseringsarbeidet. Og det, jeg kan jo vise den, men ser sånn ut. Det er mange som har sett den. Jeg vet ikke om du synes det her. Men, og det hundrevis, ja tusenvis som har bestilt den. Og den ble utgitt tidligere av Bønnetjenesten for Norge, som var ledet av Arne Borgersen i mange år. Og da han gikk av med pensjon, så ble også arbeidet med utgivelsen av avisen lagt ned. Og jeg etterlyste neste utgivelse, og da fikk jeg høre akkurat den historien som jeg delte. Og da sa jeg, men da, vi må jo få gjort noe med det. Og en lang historie kort, det jo her at den utgis på nytt, og har vært utgitt nå i 1,5 år. Arne Borgersen, som et kjent navn for mange, han fortsatt med. Men det vel jeg som kanskje i stor grad da den praktisk sett forlenge dagen min. Så da går det an å bestille den avisen gjennom å sende en e-post til post@trohop.no.
tro.no, post@trohop.no, og bestille det antallet man vil ha. Det er ingen nyhetsavis. Det er en avis som er full av sterke vitnesbyrd, opplevd av mange ulike mennesker. En muslim, for eksempel, som fikk se eller oppleve Jesus, og som vendte om. En ateist, som ikke kunne være ateist lenger, som måtte begynne å tro, og som ble herlig frelst. Og en som gikk over fra New Age til Jesus, og så videre. Og dette er gode nyheter, og igjen, nå er vi inne i en tid hvor verden mer enn noen gang trenger å høre gode nyheter. Så folk bestiller disse avisene, og legger dem i postkasser, og har gateaksjoner, og gjennom ulike typer tiltak, så får de delt ut disse avisene. Sånn at det koster jo noe å bestille avisen, men for den som tar imot dem i siste instans, så er det gratis. Så at det er også en del av evangeliseringsarbeidet. Så for egen del, så får jeg da, skal vi si, evangelisert direkte på gaten, men for også evangelisert gjennom andre. Og det, når det er sagt, så er dette et samarbeid, uansett hva vi gjør her. Noen må være med og be, og andre går ut, enten på gaten, eller for eksempel gjennom å dele ut denne kristne gratisavisen, som er full av herlige vitnesbyrd. Så i sum så tenker jeg at det kan bli bra, for det er Herren som trekker i trådene, og som gjør det umulige mulig, for å si det sånn. Herlig å høre, og jeg er så enig, Gunnar, fordi som du så er inne på, noen ber, noen går ut, kanskje det er en del folk som ikke har muligheten til å gå ut, og så kan man få være med i den store innhøstingen med sine gaver på ulike måter. Noen betaler, andre står på gata, noen forsyner inne i menighetene, og alle er vi med på å hanke inn frelse, sjeler til frelse, evig frelse. Men du, jeg må jo bare spørre et siste spørsmål, Gunnar. Både er det kaldt og ditt og datt, men dere er en stor, flott gjeng. Men hvordan har responsen vært nå de siste fredagene når dere har vært rundt forbi i Oslos gater? Det synes jeg er et spennende og godt spørsmål. Det har vært, det er klart, det er jo veldig mange som tar på traktater og som går videre. Vi vet ikke hva de gjør med traktatene, men jeg og vi tror at Guds ord ikke vender tomt tilbake, men det utfører det det sendes til, som det står i skriften. Amen. Og så får vi samtale med flere, og så vet vi ikke hva som skjer etterpå, men vi ber for dem i etterkant om at de skal få se at det som står i ordet er sant, og at Gud faktisk vil dem vel. Og at de ikke skal havne i fortapelsen. Det kommer jo en Guds vredesdom over alle gudelighet, det er veldig klart og tydelig. Men nåden er jo veldig mye større, som vi vet, og sånn står det i skriften, enn synden. Så vi får veldig mange gode samtaler, og de siste fredagene så har vi fått lede flere mennesker til omvendelse i frelsesbønn. Senest for en uke siden så ble 6 personer herlig frelst, og vi hadde gode samtaler med dem først, så det ble veldig klart og tydelig hva for dem hva det var som skjedde når de valgte å vende om og ta imot Jesus. Nå er det selvfølgelig slik at mennesker vi møter der ute befinner seg i alle mulige slags livssituasjoner, så vi lærer også å bli menneskekjennere, pluss at vi har hjelp av den hellige ånd til å kunne forstå og se bildet, så vi kan ikke stå med pekefingeren, det skal vi aldri gjøre, og så videre, men vi må tale klart om synd og nåde, og synd og dom og nåde og frelse. Men det vi opplevde forrige fredag med disse 6 menneskene som ventet om, det var helt spesielt. Det pleier ikke å være sånn hver gang. Jeg skulle ønske jeg kunne si at det var sånn hver gang, men og jeg tror det kan bli det fremover, fordi jeg er blant dem som tror, og virkelig tror, at det kommer en kraftfull vekkelse. Men ordet må ut, for som det står i skriften, troen kommer av forkynnelsen, og forkynnelsen kommer av Guds ord. Og når folk ikke uten videre fremmede da, kirkefremmede ikke uten videre kommer inn i menighetene lenger, så får de jo ikke den forkynnelsen, og hvordan kan de da tro? Derfor så må vi ut. Så det er klart at det er en ekstra motivasjon,
når vi får oppleve at mennesker vender om til Gud. Det er helt fantastisk. Du, så herlig å høre, Gunnar, hvilken seiersrapport vi fikk der, og det er jo svært inspirerende for oss andre å vite at i Oslo, vår hovedstad, som man kan tenke er svært sekularisert, så finnes det folk som er ute på gatene med evangeliet om Jesu Kristi frelse. Du, Gunnar Rokseth, vi heier på deg, og vi står sammen, og vi bare, jeg bare oppfordrer de som er der hjemme, og vær med og be for denne flotte gjengen. De skal ut i kveld og vitne om Jesus, så vær med og støtt opp i bønn, og eller gå inn på denne hjemmesiden og se hva som finnes der, sånn at dere kan få tak i det bladet med fullt med sterke vitnesbyrd. Gunnar Rokseth, dere, hjertelig, hjertelig tusen takk for at du tok deg tiden og bryet og var med oss her i Midt på dagen i dag. Og lykke til med evangeliseringen i kveld. Tusen hjertelig takk, og takk for at jeg fikk være med. Flott, og intet passer vel bedre enn en ny julesang av vår alles kjære Phil Wickham, Joy to the World. Vær så god. Det var Phil Wickham det med Joy to the World. Og joy to the world, altså glede til verden, det er det mange som bringer, og en av de er vår neste gjest, vår alles kjære Steinar Harila. Hjertelig velkommen til deg. Takk skal du ha. Du, vi har jo snakket sammen før, vi Steinar, og det var, må jeg bare si med glimt i hjertet, for det var en veldig, veldig hyggelig samtale. Det er noen kvelder siden på Studio Direkte, og det var en tid der hvor dere var nært forestående til å reise til Israel. Jeg lurer på om dere skulle dra 2-3 dager etterpå, men den reisen ble det ikke noe av, Steinar. Nei. Det stemmer det. Vi var en gruppe på 90 stykker, kanskje litt i overkant av det, som var klar til å reise 3 dager etter at krigen brøt løs. Så den måtte vi avlyse, og det var fryktelig trist for oss og for dem vi skulle besøke. Og, ja, og de som ville bli med, da, de har sett fram til dem. Så det var ikke noe enkelt. Nei, og fordi dere har jo et arbeid i Israel, men også i Russland, men dette arbeidet i Israel, kan du ikke fortelle litt om det huset, det hjemmet? Ja, Pardesana, altså der har vi Neve Mikael som ligger i Pardesana, og det er en barneby som til vanlig har cirka 300 barn som bor der, og det er barn som er hentet inn fra krisetilstander og krisesituasjoner. Og nå, når krigen brøt ut, så måtte de ta imot flere, så de er, nå i dag er de 400 barn der. Og de har måttet ansette mange flere spesialister som tar seg av traumer som både barn og voksne har. Og det siste som jeg fikk høre nå fra hun som er leder der, forteller om en sykepleier som har spredt så mye glede og trøst og omsorg til alle, både barn og voksne på Neve Mikael. Plutselig så forandret uttrykket hennes veldig, og hun måtte spørre, har det skjedd noe med deg? Ja, sier hun, det har det. Ja, hva var det? Ja, vi har trodd at min mann og hennes far var savnet, og at han fantes en eller annen plass, men nå fikk jeg høre det i dag at både min mann og hans far ble brent levende. Og det er mange slike eksempler på den lidelse som de opplever i Israel, men som da blir snudd på hodet av myndighetene våre og andre. De sier at Israel bryter folkeretten hele tiden, men hvordan er det å bruke sivile som skjold og gjemme våpen og utskytningsramper midt iblant sivile? Er ikke det et brudd på folkerett, i hvert fall på en normal rettsforståelse? Jeg er rystet over at både vårt ja, storting og regjering og hele pakka, at de ikke ser at de som startet krigen, de vil kaste Israel på havet, og Israel må ha lov å leve der akkurat som vi lever i Norge.
Ja, det er forunderlig hvordan det før så var det jo veldig sånn, det er flere sider av historien. Det var veldig vanlig å tenke før, flere sider av denne virkeligheten. Men nå er det en enveiskjøring som pågår, og det kjenner vi veldig godt til. Og mange som skjermer seg også fra å se på for mye nyheter som blir kanalisert i Norge. Ja. Men du har jo, det er jo veldig flott det arbeidet dere gjør i dette hjemmet med disse barna og de som har store traumer, og flere kommer til for å hjelpe. Og så vet jeg at det er mange volontører der i perioder fra Amerika og andre land, men de har vel ikke kunnet komme til nå? Neida. Neida, de har måttet tilsette en, mellom 25 og 30 spesialister som tar seg av både barn og voksne som har store traumer i forbindelse med det som har skjedd. Så det er en virkelighet som er veldig utfordrende for dem, og vi har jo prøvd å samle inn midler og sende inn slik at de skal kunne lønne nye ansatte. Det er masse penger som skal ut når det blir så mange. Og så har en del av de som er i rett alder, de er blitt kalt ut som reservister og er inne i krigen nå. Det er alvorlige tider, og den turen som det ikke ble noe av til Israel, så gikk det jo noen dager da, og så, eller noen uker, og så plutselig skulle dere på tur til Russland. Steinar Harga, ja. Den turen ble det noe av. Den ble det noe av. Vi har, ja, jeg skulle ønske det at mange, mange, mange i Norge fikk oppleve dette, for der er utfordringer. Dere vet at når regjeringen gir et reiseråd, så er det ingen forsikring som dekker lenger. Og da, uten forsikring, så får du ikke visum. Så det vi måtte gjøre, det er å få forsikre oss inne i Russland og få invitasjon fra innenriksdepartementet i Russland. Og så fikk jeg og kona mi det, og så reiste vi til ambassaden og fikk visum til alle sammen. Og når vi da reiser, så jeg må jo si at Gud gav oss en nydelig gruppe. Vi var 17 stykker, og de var akkurat som vår Herre har utdannet de nettopp for denne turen. Helt fantastisk. Det var så nydelig å reise i lag med denne gruppa. Så herlig. Dere har jo akkurat kommet hjem, for turen var fra 18. til 27. november, var den ikke det? Ja, stemmer det. Du har god oversikt. Altså, jeg må gjøre litt hjemmelekser her. Men så flott. Men ikke sant, det er jo krig overalt snart. Men det var kanskje å ta i. Men det reiserådet dere fikk, ikke reise inn i Israel. Så dere fikk altså da forsikring gjennom Russland, da, et russisk firma. Ja, det er et russisk forsikringsselskap. Det er lovlig, så det er helt greit å gjøre det på den måten. Men, for det er jo ikke et reiseforbud, men det er et råd fra regjeringen her. Og jeg har jo også undersøkt nøye om det er noe vi driver med eller samarbeider med som er under sanksjon. Og det klarer vi ikke å finne ut av. Vi er evangelister, vi er ikke politikere. Og politikken får andre styre med i forhold til dette her, men vi opplever altså et folk som aldri har blitt, myndighetene har aldri brydd seg om dem, de som ligger nede. Myndighetene har aldri sett til de fattige. Hvis du går og spør en russer og spør, hvordan har du det nå? Så får du høre fra, uansett om de ligger på gata eller hvor de er, i alle slags prøvelser, så svarer de, normalt, sier de. Det er normalt. Vi er vant til å lide, vi er vant til å ikke ha noe. Og den situasjonen å bli da sperret inne i sitt eget land, de kommer ikke ut derfra, de er forlatt, de mister vennene sine, det er et folk som roper etter vennskap og etter å få være en del av det verdensbildet slik som verden er. Men vi opplevde, altså, vi hadde jo utfordringer på grensa, det hadde vi. Vi var vel 9-10 timer på grensa mellom Estland og Russland, fordi vi måtte legge om siden den finske, Finland stengte grensa inn til Russland. Det er den vi har brukt, den finske grensa, og den
har jeg god erfaring med, for jeg kjenner folket der og sånn. Men nå måtte vi gå inn på den estiske grensa, og det var mange ting som gjorde at det gikk så lang tid. Og så måtte vi kjøre fra denne Narva-grensa og helt til Vyborg, der vi skulle begynne, der var hotellet vi hadde bestilt, og derfra skulle vi begynne med programmet vårt. Og så vi fikk en lang kjøretur med buss, men vi hadde god buss og varm buss og mat i bussen, så kaffe og gode greier, så det gikk greit. Men da må jeg få lov å si at når vi møter dette folket, så er det altså så fullpakket av varme og kjærlighet. Ja, vi blir mottatt mye bedre enn vi fortjener. De kommer til møtene, de gir seg over til Gud, de som ikke er frelst, og de som sliter med ulike forhold ber om forbønn. På siste møte som vi hadde på et rehabiliteringssenter for rusmisbrukere, det var jo stappfullt der, og når jeg står og preiker, så jeg var ikke kommet til avslutningen av talen som jeg skulle prøve å holde der da, så reiser hele salen seg opp, og på et øyeblikk var det ikke plass på plattformen. Det var stappfullt der, og mennesker som er i stor nød for sin del under vandringen, og andre ville bli frelst. Så jeg må bare si det at der trenger du ikke å invitere folk til forbønn eller til frelse. Sånn. Har du dem innenfor hørelsen, så kommer de springende. Å, så flott. Og det er en sterk opplevelse for min del i alle fall. Ja. Mm. Wow. Og jeg må kanskje få lov å fortelle, vi har jo en stor sak der på barnebyen Vårsol. Der, i det området i Taisa, der har vi jo bygd både omsorgssenter for eldre, vi har et krisesenter som er stappfullt til vanlig, og vi har en barneby. Og barnebyen, der har vi nå bygd en bibel- og landbruksskole. Oi. Og nå, vi var de første som fikk ligge på den nye skolen. Nydelig! En skole som tåler øynene fra kritiske nordmenn også. Er den ferdig, er den ferdig skolen nå da? Skolen er ferdig nå, ja. Oi, gratulerer! Takk, og jeg kan jo si det. Skolen er ferdig, og den står der uten gjeld. Den ligger nedtynget av gjeld. Den står der ferdig, og nå kan de begynne å søke om lisensen. Det er sånn det er i Russland, det er prosesset. Skolen må stå helt ferdig, og da begynner lisensprosessen. Men der er altså noen elever som nå går på skolen og som har tatt den i bruk. Det er det. Så sterkt. Vi har ansatt lærere, og nå må du høre. Ja, han som er jo nydelig, vi har sånne flotte folk der, er medarbeidere som er gull verdt, altså. Han som er rektor, han har bakgrunn som oberstløytnant i militæret. Oi. Så utfordrer han litt, for jeg vet jo at han har vært vakt her i Sør-Varanger oppe i Kirkenes og der og... Og sånn, og så utfordrer han litt grann, bare på moro og sånt, og så begynner tårene å renne på kinn til denne flotte mannen. Han har bakgrunn i mange år, han har vært søndagsskolelærer i menigheten der, og han har ungene kryper på ryggen hans og på skuldrene hans. Det er en hjertegod mann. Og så renner tårene på kinn for han nå, og så sier han, jeg har vært kommandert til en krig, sier han. En krig har han vært utkommandert til, men jeg har aldri rørt et våpen. Mitt våpen har vært Bibelen. Det er kun Bibelen jeg har brukt, og da synes jeg det forteller litt om hvilken person denne mannen er. Amen, så flott. Ja. Så flott. Og jeg opplevde jo også, har du tid å høre? Absolutt. Vi slutter ikke med det her. Nei, jeg opplevde jo det, jeg må tørke tårene.
Jeg er så engasjert av det her, så det er bare sånn det. Men på møtet i Baptistkirka, så kom der en dame og spurte, kjenner du meg igjen når vi inviterte til forbønn? Kjenner du meg igjen? Kjenner deg av utseende, men ellers så klarer ikke jeg å plassere deg. Jo, sier hun, det, jeg var med deg til Israel, til Eilat, for mange år siden. Og da så jeg hun for meg. Hun var en tidligere oberst i fengselsvesenet. Oi. Ja, og hun og venninna, to oberster, fikk jeg lov til å be til Jesus med til frelse. Og nå var hun der. Og den dagen så tar altså, jeg måtte si, vet du, jeg var jo egentlig så ville ikke legen at jeg skulle reise på den turen. For de hadde funnet ut at jeg var operert for kreft, og det alt så bra ut, men nå hadde de funnet ut at jeg hadde spredning til skjelettet av prostatakreften da. Og de hadde lagt opp en plan for at jeg skulle få stråling og cellegift og hele pakka. Og jeg måtte si det at jeg kan nok ikke følge den planen, for jeg har en gruppe nå som jeg skal reise med til Israel, og jeg kan ikke bare be dem å bli med oss og stikke av selv. Nei, så jeg går, så får det bli, og hvis nå jeg forsvinner, så blir det hjem til himmelen, så det får vi får tåle det. Og jeg reiste, og så når jeg kommer dit, så blir vi enige om meg og kona, at det er like godt å si det som det er, og så slipper man å høre på ryktebørsen snart det ene og snart det andre. Og så jeg prøvde å si det sånn som jeg forstod det utifra det legen sa til meg. Og da kommer der en del folk, og blant annet denne dama her nå. Nå hadde jeg bedt til Gud med henne og venninna, som begge er oberste. Og så kommer det frem mange der og spør, kan ikke vi få be for deg? Oi. Og jeg ble jo så glad, tenk at noen vil be for meg. Og jeg ble så glad, så jeg sa, dere skal få be så mye dere vil. Og jeg måtte sitte på en stol der, og de ba. Og jeg vet jo ikke hva det var på norsk og russisk, og det ble rene Babels forvirring, men jeg er glad Gud tolker, forstår alle språk. Og når jeg kommer hjem, så går jeg til lege og sier, nå er jeg klar hvis dere vil gjøre det dere hadde planer om. Og de sjekker meg på nytt, og så sier de, nei, men dette er jo helt annerledes. Du har ikke noe kreft lenger. Du er helt fri, og siden har jeg vært fri. Så det var artig å møte denne dama igjen som var med der, og hun husker alt dette. Wow, for et liv du lever, Steinar. Du har masse velsignelse rundt deg, og vi er så stolt av deg, at det dere får til deg og kona di, det er fantastisk, rett og slett. Tenk å være satt i vår elskede sønns rike, og så bare kjenne på det brorskapet, det søskenforholdet, både i Israel og i Russland, og bare kjenne Guds hjerte pulsere for de utslåtte, og de fattige, og de undertrykte, og de krigsrammede, og det er skikkelig sterkt. Ja, det gjør noe med, han sa det en lege til meg nå, for nå, det er jo ikke så lenge siden at jeg fikk kaste krykkene. Jeg gikk med krykker, men Jesus helbredet meg sånn at fotene ble frisk på en dag den. Men da sier en lege til meg det at du har en god venn i himmelen du, så nå kan vi be om hva vi vil. det var rett forstått. Så utrolig fantastisk. Veldig fantastisk. Du, Steinar, jeg bare tenkte sånn som en siste oppsummering, også for å vise de velsignelsene som du får av de du, ikke sant, den som lesker andre og velsigner andre skal selv bli velsignet. Bak deg så har du fått, denne gangen fra Russland, et fantastisk maleri med noe som ser ut som nesten en gullramme. Hvis du flytter deg litt til den ene siden. Eller? Jeg kan ta og vise en sånn. Ja, flott, flott. Jeg vet ikke hvordan. Ja, der ja. Herlig. Der, ja, ja. Det var en mann som kom inn i bussen til meg, og så visste han den her, og skal vi se hvordan i videste verden kan jeg få. Fint. Ja, ja. Så tar han og viser den her til meg, og så sier han,
det bildet, den løven her, det du, det sier han. Og øynene er også deg, da, sier han. Løven viser fasthet, og øynene er milde. Og det er du, det. Så han tegnet det til meg, og han kom inn i bussen og ga meg det. Så fantastisk, se så herlig. Det er deg, Steinar, milde øyne, ja. Men en kampånd til en løve. Ja, det var han som hadde funnet på det, da. Det er ikke jeg, da. Og jeg må jo bare si det, at jeg må jo bare si det på den måten, at vi det gir ikke mening hvis at ikke vi gir ære til han som har kalt oss og sendt oss. Vi er jo bare tjenere. Det er jo han som gjør absolutt alt. Absolutt alt. All ære til Jesus. All ære til han. Amen. Men det må jo noen bein til å gå også, og de beina besitter du, Steinar og Harila, og din kone. Så jeg bare vil takke deg for det du gjør for Guds rike, og for at du ble med oss her i Midt på dagen. Nå må dere ha masse velsignelse nå inn i adventstiden. Og ja, mange er den rettferdiges ulykker, men Gud utfrir ham fra dem alle. Amen. Amen. Takk for samtalen, og masse velsignelse, og hils kona. Jeg skal gjøre det. Fint. Ha det godt. Ha det godt, ha det godt. Ja, god jul nesten. God advent. Det var jeg sikker på at Steinar sa der. Veldig, veldig bra. Og vi skal høre Silent Night. Og etter det så er vi straks tilbake, og så må vi snart trekke dere, for tiden løper nesten fra oss. Men hvis du vet svaret på spørsmålet vi stiller, hva het altså kona til Abraham etter Sara, da, etter at hun hadde gått bort? Så send inn til 2210. Send inn til 2210 svaret, hva het Abrahams kone som han giftet seg med etter Sara? Og du er med i trekningen av en bok fra Amy Lee Kemp. Og forordet her er altså skrevet av Astrid Weber Gelein-Laurens. Så Silent Night, vær så god. Ja, det var Silent Night, det med Carrie Underwood. Dere, vi har noen få minutter igjen her, jeg titter på klokka ned der, og så bare har jeg lyst til å gjøre en greie som jeg pleier å gjøre. Det er å ønske dere som har bursdag i dag, hjertelig gratulasjoner. Gratulerer så mye, og jeg sier som de gjør i Sverige, hurra, hurra, hurra! Men med et norsk flagg da, selvfølgelig. Men det er veldig gøy. Vi har korset i flagget. Det har også Sverige og Danmark og Island. Og så vil jeg også ønske gratulasjoner til dere som har bryllupsdag og dere som har navndag. Og i dag er det Arnold og Arnt. Og skal vi se om jeg får opp navndagen i dag. Dette sjekket jeg litt tidligere. Skal vi se. Navndag, navndag, navndag. Der har vi Arnold, som er et gammelt tysk ord som kommer fra Arnta, og ørn betyr det, og mektig. Og så er det Arnljot. Arnljot, også bygd på ørn. Så en mektig ørn altså. Og det står jo i Bibelen om ørnen. Og det som er så fint med ørnen, det er jo at ørnen flyr høyt, og flyr, og får et fugleperspektiv da, og flyr over og har utsyn over alt det som skjer der nede. Og sånn kan vi også leve som kristne. Vi kan se på verden, alt det som skjer der ute, der nede, der borte, der fremme, og vi trenger ikke å bekymre oss, fordi vi vet at Gud er på vår side, og han er med oss, og vi har tatt imot frelsen, så vi er reddet for evigheten. Og det står at selv om 1000 faller på din side, eller 10 000, så skal du ikke rammes. Så det er mange løfter i Bibelen om Guds beskyttelse også. Han gjemmer deg i sin hytte på den onde dag. Så det er flotte løfter i boka vår, dere. Men ja, jeg pleier jo som regel å synge da, for deg som har bursdag, eller bryllupsdag, men jeg tar en sang, ja, for deg som har bursdag. Hurra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Woo! Alle i ring omkring deg, vi står og ser, nå vil vi marsjere. Bukken ikke nei, snu oss omkring, danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønske deg av hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Woo! 1. desember da altså, og vi går inn i adventtiden, derav lilla, og et lilla lys. Og pepperkaker har vi kost oss med i studio i dag, og vi har også en
krybbe, julekrybbe, men den får dere se siden. Ja, det nærmer seg avslutning, og ja, jeg kunne stått her med min tekniker Nick i studio i dag i lange tider. Han har gjort en fremragende jobb, og vi har trukket en vinner. Og svaret på spørsmålet var altså, eller spørsmålet var, hva het kona til Abraham, som han giftet seg med etter Sara. Og det var nok flere koner han hadde på den tiden. Jeg litt usikker på om han giftet seg med Hagar også. Det står kanskje litt forskjellige ting, men I hvert fall han fikk jo Ishmael med Hagar, og så fikk han Isak med Sara. Men etter det så giftet han seg med ei som het Ketura, og da fikk han også sønner og døttere. Og den som har svart riktig på det, det Reidun Johansen fra Ski. Woo! Så da blir denne boken din, Reidun. Den bortkomne datteren, historien til Emily Camp, og har du ikke hørt hennes forkynnelse, så får du I hvert fall lest boken. Men hun reiser rundt omkring I Norges land og forkynner evangeliet med kjærlighet. Yes, da gjenstår det vel bare å takke for meg. Som sagt, vi går inn I en tid av forventning og lengtan, skal man si på svensk. Vi lengter etter vår frelser og Herre. Og jeg bare ønsker deg en velsignet adventstid. Første søndag I advent til søndag. Og må du bare ha en fantastisk fin helg og vite at Jesus elsker deg. Han for deg og ikke mot deg. Og med det så sier vi takk for oss her I midt på dagen I dag. Vær velsignet I Jesu navn. Ha det godt. På dagen.